Panelet presenteres av elektrokjeden Power, Akademiet og Moru Superchips. Hva? Han som sitter ved siden av meg her, han er jo en dronning som jeg elsker høyt, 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 høyt. Og nå er han med Ikke lov å le på hytta sammen med en annen dronning, nemlig Martha Leivestad, som vi ga den første sniktitten av Ikke lov å le på hytta, sesong 2. Det blir helt grusomt. Sånn, jeg gruer meg sånn i sjel og til det. Men hva har du sett av Ikke lov å le på hytta? Jeg har ikke sett en dritt. Dere lar meg ikke se noe. Skal vi se litt da? Fy sjøfølgelig. Martha, hva er det du driver med? Fysj faen. Hva? Hva er det som skjer her nå? Hva er det? Du er alene. Der er jo... Nå ler du av deg selv. Martha, du får minuspoeng. Der er jo et... Det er jo selvmord. Nei. Fy faen, ass. Ok, nå kommer denne trappa, skal vi se. Det er Hva er det med denne? Hva er det med denne søle humoren? Dette vil ikke ha noe med å gjøre. Jeg får jo ingen poeng på det, liksom. Og jeg endte jo opp med å liksom le alene på badet. Som bare ga meg minuspoeng da òg. Jeg ville ikke ryke. Liksom. Vegard, ser du på deg sjøl som en pen person? Mitt selvbilde er jo ikke akkurat på topp, så nei. Du er pen. Du er good looking guy. Thank you. Du trenger ikke se noe tilbake, altså. Gorgeous! Det blir så grusomt at jeg flykter landet. Det skal jeg bare si. At det er helt umulig å ikke le av Martha Leivestad. Ja, altså, jeg har sett litt mye av det, og jeg lo altså så høyt. Det er faktisk helt fantastisk. Så det er klart at jeg der inne, jeg kødder ikke, det er som å være med en gjeng humoristiske hyener.